Hva heter du? Jørn Grønnsøtt. Hva føler du nå, nå som du endelig I mål? Ja, nå jeg fornøyd. Hva ble tida? 3.50, tror jeg, cirka. Du fornøyd med det? Jeg skulle være litt bedre, men greit nok. Hva har vært mest utfordrende I dag I løpet? Regn. Hvorfor har du hanekamp på hjelmen din? Det var tøff. Skiller deg litt ut? Ja. Hva var lettest I løpet? Rosinbakken. Nei, den var fin den. Det var ikke noe. Tusen takk. Ja. Hva heter dere? Jørn heter jeg. Paul Johan. Hvorfor sykler dere biken på tandemsykkel? Nei, vi må ha en litt ny utfordring. Jeg har kjørt mange ganger før, vet du. Det spennende å prøve noe nytt. Ja. Hva den største utfordringen med å sykle på tandem gjennom løypa? Nei, det veldig tungt å sykle mot bakka, altså stigning. Da blir vi litt bakpå. Det som grunnen, største utfordringen. Men det går mye fortere nedover. Herlig nedover da. Har dere syklet biken før? Ja, mange ganger. Jeg har også syklet før, men vi har ikke syklet før på tandem. Første gang igjen? Ja, første gang på tandem. Neste år da, hva blir det til da? Nei, det kunne vært. Det blir nok tandem igjen. Dette var artig. Hva ble tida deres? Nei, det har ikke peiling. Det har ikke flunga peiling. Skal vi se? Vi startet 9. 4 timer og 12 minutter eller sånt, tenker jeg. Ja. Hva synes du om været da? Ja, det... Du ser noe da. Det var noe der. Det typisk bilken var det her. Og grisete på veien hele tiden. Ja. Så vi egentlig regner det nå enn vi var på toppen. Ja. Ja det regnet på veien ned. Ja, vasket oss regnet på klubben også. Ja. Hvordan skal dere feire nå etter morgen? Ja, nå får vi oss litt god mat og noe skikkelig godt å drikke til noen av etter. Gjør det med. Tusen takk. Ja. Ha det. Ha det. Den ble jo ganske greit med.